Ok, for å logge deg inn på Thunkable X, så må du ha en e-postadresse, så du bør ha tilgang til e-post på den datamaskinen du jobber på. Det spiller ingen rolle hva slags e-post du bruker. Så først søker jeg på Thunkable X der. Og så kommer jeg til Thunkable. Og da kan jeg logge inn med e-mail. Bruk der. Så skriver du inn e-postadressen din i den boksen der. Send me the email link, og så check your inbox. Og da vil det ganske raskt komme en e-post til deg. Der det står sign in to Thunkable. Så når du klikker på den og får den åpnet, så ruller du ned. Så kommer det en knapp opp her. Når du trykker på click to sign in, så åpner den opp Thunkable på nytt, og så kommer den inn i din bruker. Hvis du ikke har gjort noe fra før, så ligger det kanskje noen apper her som er forslag, og hvis du har gjort det før, så vil du ha apper som du allerede har startet å jobbe med. Så det er sånn du logger inn på Thunkable X.